Motemanifestet. Håndbok for stilsmarte. Av Sofie Hedstrøm. Forfatteren er motejournalist og var i årevis avhengig av shopping som trøst og tidsfordriv. For å få bort med klesmisbruket bestemte hun seg for å gjennomføre et shoppingfritt år. Gjennom egne erfaringer skriver hun her om hvordan vi på 2000-tallet har begynt å forbruke klær i et mye høyere tempo enn før. Hun viser hvordan dette kan motvirkes i form av 51 tips om hvordan det går an å fornye garderoben uten å shoppe. For å lese mer om boken, klikk linken under.